Askepott. Det var en gang en pike. Moren hennes var død, og nå bodde hun sammen med faren. Så tok han med seg skoen og dro ut i byen for å lete etter Askepott. Han lot alle pikene i hele byen prøve skoen, men ingen fikk foten ned i den, for så liten var den. «Jeg vil ha den på», sa den ene. «Se, nå klarer jeg det!» «Nei, det er min sko!» skrek den andre og rev den til seg. Selvfølgelig passet den lille skoen til Askepott, og prins... Men Askepott fikk bo på slottet sammen med prinsen sin, og hun fikk flyttet det lille treet opp i slottsparken, slik at de hvite duene kunne besøke henne hver dag. Snipp, snapp, snute, så var det eventyr ute.